Snart er det sommer. Noen skal reise langt, andre kort. Noen skal være med gamle venner. Andre skal treffe nye. Noen søker stillhet og ro. Andre fart og spenning. Noen skal til fjells. Andre til by. Noen skal lære. Andre skal mestre. Uansett hvor du kommer fra, vil du reise hjem full av minner. Velkommen til sommeren i nord.